da skal vi faktisk alt sette over til Eidsvoll. Hallo, Eidsvoll, har vi kontakt? Hallo? Hallo, der på TV-en. Hallo. Det er moro at det skal avvikles VM-kamp i håndball her på Eidsvoll. Ja. Ja. Og så fantastisk fin hall de har fått. Og den bak her, ja. Den er jo ærverdig, den. Den var ærverdig. Ja, det var der vi slo Sverige i 1814. Ja. Ja. I vår favør. I vår favør, ja. Ja. Nå har vi gjennom sittet her lenge. Vi har vært her en måned allerede. Ja, men vi gleder oss veldig. Hvem? Vi. Ja, vi gleder oss. Ja. Men det går jo utover nistepakka, da. Ja, det er jo samme smørbrødpakka som vi har hatt en måned. Ja. Vi hadde jo ikke sett noen ting om kvelden vi, hvis ikke fiskepuddingen hadde vært skjellysende. Nei. Vet du det at eggrøra mi, den har begynt å kakle? Ser du det? Kakle, ja. Ja. Ja, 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 men jeg har det samme problemet jeg nesten, for nå har ansjosen ligget så lenge på egget at den har begynt å gyte. Ja. Er Leila Skau Nilsen med på laget i år? Nei. Det er slutt mellom henne og Svein Tore Jakobsen, vet du. Er det? Ja. Hvem er dette her da? Det er Jonas Fjell. Jonas Fjell fra Drammen. Det skal spilles håndballkamper der også.